ikke at jeg gjorde det! Jeg fatter ikke at jeg gjorde det. Jeg fatter ikke at jeg gjorde det! Mor ville blitt rasende. Men det er greit, for det hun ikke vet, har hun ikke vondt av. Vel? Hvordan kan jeg gjøre min egen mor så vondt? Dette er så bra! Jeg er en forferdelig datter. Jeg må hjem. Jeg drar aldri hjem! Jeg er et avskyelig